Kunne du tenke deg en ny PC? Da bør du følge med. For i dag skal du få se Lenovo sin nye ThinkPad Xn Extreme. Hei, Alexander her fra AGS. I dag skal vi ta nærmere titt på Lenovo ThinkPad Xn Extreme. Xn Extreme er storebroren til Lenovo Xn Carbon, hvor hovedforskjellen er den store skjermen. På lillebror Xn Carbon får du en 14-tommer skjerm, men på den nye Xn Extreme så er skjermen på hele 15,6 tommer. I esken finner du selvfølgelig PC-en, og du får også med en lader og en adapter til Ethernet. Maskinen kommer med Windows 10 Pro som standard. Xn Carbon er bygget for å være kraftig, og kommer derfor med en Intel Core i7 2,6 GHz prosessor, 32 GB RAM og et dedikert GeForce GTX 1050 Ti 4 GB skjermkort fra Nvidia. Ved kjøp av Extreme så er det mulig å velge mellom to forskjellige paneler i skjermen. Den første har en oppløsning på 1920x1080 og kommer uten touch. Det andre panelet er 4K og har en oppløsning på 3840x2160 punkter med en lysstyrke på hele 400 nits. Dette panelet har, som det forrige, også fargekorrigering for Adobe Color Gamut. 4K-versjonen kommer også med touchskjerm. Batteriet på Extreme varer i ca. 15 timer, men det avhenger så klart av hva du bruker PC-en til. Xn Extreme kommer med hele 1 terabytes lagring på SSD med rask lesefart på 3000 MB per sekund og en skrivefart på 2100 MB per sekund. Xn Extreme har Windows Hello, som lar deg enkelt logge på med ansiktsgjenkjenning, eller du kan bruke den innebygde fingeravtrykksleseren. Og selv om PC-en er kraftig, måler den bare 362 mm x 246 mm og er bare 18,7 mm tykk, og kommer med en vekt på ca. 1,7 kg. Så noen lettvekter er det ikke. Lenovo har vært generøse med tilkoblingsmuligheter på Xn Extreme. Du får 2 Thunderbolt-porter, 3 USB-C-innganger, 1 HDMI trådløs Bluetooth og en Ethernet-adapter. Den har fortsatt den berømte hodetelefon jackpluggen, 2 legacy USB 3.0-porter, SD-kortleser, og du kan også få smartkortleser hvis du vil det. Du må også lade med egen ladeplugg, siden PC-en er såpass kraftig. Dersom PC-en er plugget i en docking, så støtter den så mange som 5 skjermer, inkludert den innebygde skjermen. Denne PC-en er laget for den typiske Adobe-brukeren, så dersom du driver med video, reklame, digital media, foto, så er denne maskinen perfekt for deg. Bruker du Adobe-programmene, som for eksempel InDesign, Photoshop, Illustrator eller Premiere Pro, så er Lenovo Extreme akkurat den PC-en du er ute etter. Dette er ikke en maskin for en person som bare skal sjekke Facebook, for prisen på maskinen ligger på ca. 28 000 kroner, opp til rundt 38 000 med alle opsjoner. Men er du i målgruppen, så får du mye kraft for pengene, og vil slite med å finne en like god PC med de samme spesifikasjonene til en lavere pris. Er det Lenovo Xn Extreme PC-en for deg? Legg gjerne igjen en kommentar i kommentarfeltet. Likte du videoen og vil se flere videoer fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.